Ja, nå har jeg akkurat sett Pokémon-episode nummer 1000. Så jeg tenkte bare, wow, de har faktisk rundet det tallet. De har faktisk kringkastet Pokémon-episode nummer 1000 i USA. Så jeg tror nok at det er ikke så lenge til det snart øver på norsk her i Norge da. Og jeg synes bare at det var en utrolig fin opplevelse å få sett Pokémon-anime-serien i 21 år. Det synes jeg er helt, helt fantastisk. Og derfor så har jeg lyst til å feie litt med at jeg skal faktisk fly fra Kanto til Alola-regionen i vår flysimulator. Men i virkeligheten så er det faktisk fra Tokyo i Japan til Honolulu i Hawaii. Så derfor så skal jeg faktisk, så får jeg bare lene her tilbake, og så nyte flyturen. Og så sier jeg bare til folka som stod bak de Pokémon-episodene, gratulerer med 1000 episoder. Det setter jeg veldig stor pris på. Ok, let's enjoy the ride. I wanna be the very best. No one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch them all. It's you and me. I know it's my destiny. Catch 'em all.